ofte når jeg møter voksne folk og så forteller dem hva jeg driver med, da, at jeg er musiker, så sier de «Åh, jeg skulle ønske at jeg hadde lært å spille et instrument når jeg var liten, fordi at jeg er så glad I musikk». Jeg skulle ønske at egentlig alle barn fikk muligheten til å lære å spille et instrument, eller synge, eller drive med kulturfag. Det jo noe som viktig for alle mennesker, faktisk.